hjørnesteinsbedriften. Det handler om lavere skatt på maskiner, på båter, på kjettinger og på laks i mærer og kar. Så nøster kjettingen Mandal, som betaler dyrt for å ha kjettinger til busser og lastebiler og traktorer og skogs- og anleggsmaskiner klare til kundene sine både i Norge og på verdensmarkedet. Eller Rauma Ullvarefabrikk i Vebensnes, innerst i Romsdalsfjorden, som fortsatt har all produksjon i Norge, og som har sprøytet all kapital tilbake til bedriften. Men så sier klart ifra at skatt på norsk eierskap gjør det vanskelig å følge opp de investeringene bedriftens fremtid og trygge arbeidsplasser er avhengig av. Norske bedrifter skal vokse. Distriktene skal blomstre. Skatt på norske arbeidsplasser skal ned, ikke opp. Oljefondet har passert 8000 milliarder kroner. Det skyldes selvfølgelig trygg forvaltning, men også store inntekter fra oljen. Og jeg er stolt av oljen. Jeg er stolt av kunnskapen som bedriften har utviklet, og arbeidsplassene som er skapt. Og jeg er optimist. Jeg har tro på fremtiden for Olje-Norge. Og det er ikke bare jeg som har. Tidligere i år besøkte jeg Archer i Sandnes, som leverer til oljebransjen og har vært gjennom kjempetøffe tider. Nå ser de lysere på fremtiden. Noen prøver jo likevel å få oss til å tro at oljealderen er forbi. Men det er den ikke. Det ligger fortsatt store muligheter ved hele vår langstrakte kyst. Og resten av verden kommer til å trenge all norsk olje og gass i mange tiår fremover. Behovet etter energi er enormt, og utbyggingsplanene av forurensende kull er gigantiske. For hvert kullkraftverk som kan byttes ut med renere energi fra Norge, ja, så vil verdens utslipp gå ned. Så kan det være fristende å tro at vi kan klare oss uten oljen, men konsekvensene vil bli enorme, både for miljø og for vår velferd. I 50 år har norsk olje og gass gitt oss et velferdssamfunn andre land bare drømmer om. Men det er ikke bare olje og gass som hentes opp fra den norske havbunnen. Det er sykehjemsplasser, lærere, barnehager, moderne medisiner og arbeidsplasser. Og nå har vi fått prisen for Arbeiderpartiets oljekompromiss, som jeg også ser at LO skal kopiere. Et nei til Nordland 7 og Troms 2 betyr et velferdstap på 225 milliarder kroner. 225 milliarder kroner er altså den potensielt tapte salgsverdien av dette kompromisset, ifølge beregninger fra Norsk Olje og Gass. Og det er store tall! Hvis vi hadde investert 225 milliarder kroner på veier, så kunne det betalt opp til 180 mil med motorvei. Det tilsvarer kjøreturen fra Stavanger til Bodø. Eller vi kan få fire forsvarsbudsjett. Eller seks utdanningsbudsjett. Eller det kan betale for over 200 000 sykehjemsplasser. Så Arbeiderpartiet sier at alle skal med. Men de vil ikke ha med oljearbeidere, sjøfolk og riggarbeidere. Og når de sier nei til olje, så sier de ikke bare nei til flere arbeidsplasser. De sier nei til Nord-Norge. Og de sier nei til milliarder til velferd over hele landet. I mai 1963 slo Gerhardsen-regjeringen fast Norges suverenitet over den norske sokkelen. Det samme året fikk oljeselskapene muligheten til å gjøre forberedende undersøkelser. Første konsesjonsrunde ble utlyst 2 år etterpå, i 1965. Og i dag så skal vi være takknemlige for at Einar Gerhardsens regjering tok disse valgene, og at hans etterfølgere forsto så godt hva oljen ville bety for landet vårt. Oljen er en av årsakene til at vi i dag lever de livene vi gjør. Og for kanskje første gang i moderne historie sier Arbeiderpartiet nei til et industrieventyr og store inntekter for landet vårt.
Et parti som sier nei til arbeidsplasser i dette omfanget, kan ikke kalle seg til et parti for arbeidere. Så ja, oljen gir oss mulighet til å bygge hele landet. Og vi har nettopp lagt frem en plan for hvordan vi skal gjøre det. Vi skal bruke 1 000 milliarder kroner på samferdsel. Hundretals med kilometer med motorvei skal bygges. Ferjer skal erstattes med broer. Skal legges nye togskinner, og flere skal oppgraderes. Vi skal grave oss gjennom fjell og fjorder. Folk skal komme frem raskere og tryggere. Færre skal miste sine kjære i trafikken. Vi skal bygge dypere og større havner, slik at norske fiskere kan selge mer fisk og skape enda flere arbeidsplasser. Vi skal bygge landet med nye veiprosjekter som har vært etterlengtet i 10 år, som vil gjøre en forskjell i hverdagen til folk flest. Det skal gjøre store løft på E39. Flere fjordkryssinger skal bygges. Spaden vil komme i jorda på veistrekninger i alle vestlandsfylkene. Vi skal bygge en bedre E18 gjennom Agder, Telemark og Vestfold. Vi skal sette spaden i jorda på siste del av E18 i Østfold og Akershus, slik at veistrekningen endelig blir ferdig. Over 25 år etter at planene ble lagt.